berømte dirigenter, Rakkis Rikatsjåka. Først, tusen takk til Trygve for tidenes landsmøtetale. Det er med stolthet jeg står her i dag og snakker til alle dere som nyvalgt leder av samepolitisk råd. Et godt politisk arbeid har gjort at partiet Nasjonalt har bidratt til å bygge en sterk og solid organisasjon for det samiske folket, vårt parti. Vi har i dag fire representanter inne på Sametinget, og nytt av året er at vi har fått på plass en sekretærfunksjon. Senterpartiets samepolitikk skal være synlig i alle ledd, fra våre medlemmer i alle lag, til de som sitter som representanter i kommunale og fylkeskommunale samepolitiske verv, til våre sametingsrepresentanter. Vi har i årets sametingsvalg klart å stille liste i alle syv kretser. Noe jeg som leder er utrolig stolt av. Et godt politisk arbeid. Senterpartiet vil være sterkt representert på Sametinget. Og ja, vi skal vinne valget også på Sametinget. Sametinget har en desentralisert struktur og organisering som faller rett i Senterpartiets hjerte. Vi skal være nær folk, gi tjenester der folk bor. Og den organiseringen som er på Sametinget er også en meget god distriktspolitikk. Sametingets administrasjon er spredt store deler av landet, ja fra Snåsa i sør til Varangerbotn i nord. Meget viktige arbeidsplasser spredt i mange distriktskommuner. Rakkis Rikatsjåka, kjære landsmøte. Det å engasjere seg i samepolitiske spørsmålene er også god næringsutvikling. Sametinget betyr mye. Da spesielt for små og mellomstore næringsetablerere i hele Sápmi. Sametinget gir grunnlag for etablering av mange distriktsarbeidsplasser for samer i hele landet. Samepolitikk omhandler alle felt, som næring, utdanning, helse, historie og ikke minst kultur. Fornorskninga slo sterkt ned på kysten av den sjøsamiske området. Reindrifta greide i litt større grad og ivareta og videreføre språket og identiteten. Og en utrolig viktig bærer av vår kultur. Nå må vi rette fokuset over på at flere lærer språket, og da må vi få på plass lærerressurser på alle nivå. Det som er spesielt gledelig når man ser stortingsvalgsprogrammet til Senterpartiet, er at i alle kapitler i vårt program også omhandle samiske sakene som vi er opptatt av. Så det å stemme Senterpartiet nasjonalt er også med på å utvikle vår flotte politikk på Sametinget. Selv er jeg fra en kommune i Nord-Troms, Gaivatna Kåfjord, der man i 92 søkte å bli med i forvaltningsområdet for samisk språk. En milepæl for den sjøsamiske befolkningen i kommunen og regionen. Men dessverre så opplevde også vi en stor motstand mot nettopp det. Kommunen var splittet i befolkningen, og enkelte innbyggere skjøt ned kommuneskiltet på samiske navnet. Men vi hadde lokale folkevalgte som sto last og brann med vedtaket. Og jeg bruker å si, i dag, vi i Kåfjord har gått fra å være skiltskytere til å være noen stolte sjøsamer. Men kjære landsmøte, jeg opplever enda i dag, i 2021, at det blant enkelte innbyggere er rasisme synlig. At vi må jobbe videre med dette feltet, sier seg selv. Men jeg mener at vi ikke må bli svulstige, sette oss mål som ikke er oppnåelige. Men vi må ha fokus på tiltak. Tiltak som vi kan måle oss selv med. Og ikke minst tiltak som er enkle å gjennomføre. For eksempel, er språket i min kommune blitt mer synlig? Har uttalelser som har en klangbunn i rasismen blitt færre? Så Rakkis landsmøte. Senterpartiet skal vinne valget også på Sametinget. Vi trenger deres hjelp. Og alle partitopper og fylkeslag trekker fram sametingsvalget i valgkampen. Vi vil lykkes med målet å få enda flere SP-stemmer inn på Sametinget fra høsten av. Som vil igjen gi en god politikk nær folket der du bor. Og longitud.